Sia vi sommerfestivalen må vi øyne si ja, dynamikt. Bølgen har som favor mekna med til liv i Vågsbø, vi som noen livlig og festlig og sangen. Niclas Heri, hva er det som er så særstakt vi just dynamikt, at de klarer å få så godt liv i fjeldene og sommerfestivalen? Det kan være alle store og gode spørninger, men til det kommer alt så trygger vi til at botner og vi har noen helt utrolig enkelte. Og løgene bare enkelt og simpel på noen måte. Og til alle fleste løgene som har et eller annet nye som alle kunne synge vi til. Og til alle, og kanskje vi derfor så fremme som noen år, så til alle fleste kjenner hva for det beste sannsynet som kunne alle lagt synge vi til. Men så det også et annet som vi prioriterer alle høyt til dere framførsler. Så altså at vi ikke standa, eller vi ikke høyt oppå i, er at vi er livende og fytla. Det skal nok snakke til å fytla den større paddelen av sommerfestivalen. Og vi bruker nok snakke energi at hun av paddelen for at sende noen signaler ut, at vi er fresh. Og hvis tid også er fresh, så får vi feedback etter, og det gjør også energi til at gjør enda mer nesten enn vi orsker. Ommelder har ångt du i vursta vågklokkene til dynamitt, men hva heldig to er styrsten til dynamitt? Ja, styrsten er kanskje akkurat det som jeg også nevnte fra måneden her. Det er at løgene er utrolig enkelt, det er veldig simpel, og nekk av løgene er gjort, vi tog for i eia, at det er konsertmusikker. Og så ligger styrsten også i en ufædelig styrke sammenhold i gjennom nekk herrens år. Altså, vi skulle ettertid Jólun í 1944 við fyrstu fyrir að paddle og svo ég spalt við ölja negg og var sama sjóa og þið er alltaf við svo að sé að sama manning alla tóina. Så det är vi känner kvar en annan och kan ställa på en annan och hava det har nog så gott samman och så socialt. Det är absolut sutt till att det rikar så att säga kvar det. Till vår blivande män och i forsen hon hade funnits samman i bärsningarna mitt. Hvordan spør du til at du fremviser henne å spille paddelen? Ja, altså, jeg vil si at vi spalte akkurat, vil si, jeg tror det var det første fremførselet, det var 1993, vi spalte i TP-husen nå, og takket vi fire. Men så var det sier, 44 under sommerfestivalen, så det var ikke i 2005, jeg har tidligere henne til å spille på paddelen i sommerfestivalen under 2005. Så fører vi det på paddelen, og det ble faktisk nekst større suksess enn vi vant av. Og det var nok så spesielt og stort til vi åkken at vi så til yngre Østens sikkert vi løgnet i åkken. Så at vi finner sine blå og tonne, og så vi spurt i jøvne midlerbiler. Og til ofte når vi år og mer, og omkring tid da vi 8 år og kanskje 2 år i midlene. Men her spør, det var helt 3 år siden vi spalte, og tror ikke lever det helt særlig enn jeg i år. Hva kan du si om framførselen til dere og sommerhetsvalen i år? Ja, det er helt spesielt hvis framførselen i år er at vi kommer 120% å levere øyne større årske i år. Vi får sette øyne større priser på at vi er vel tunet, at vi har masse energi, og vi er virkelig gjør alt hva vi er mente til å ha en legendarisk framførsel i år. Og pluss til at vi har styrst og vi har helt utrolig gode tonelager. Og jeg har Ginger nu, så jeg fikk vite at vi skulle spille sommerfestivalen, og Ginger arbeid vi, hvordan skulle vi gjøre seg framførsel til noe helt særlig. Og jeg er det nesten sant rundt i at om 100 år eller hva det er, ta fra føringer eller hemsborger, alle hemsborger for å ta seg om noe helt større tonelager begivenhet. Man forholds skal spyrja seg selv om hvor vi av Woodstock og Nujjansrush. Og til alle fire føringer som sier er vi her. Og så er det anker som forspyrer hvor vi til framførselen av Central Park til Simon og Garfunkel i Nujjansrush. Og til alle fire føringer som sier er vi her. Og så er det helt sikkert at meg for å spyrja var stod Live Aid til Queen framførte i London i Nujjansrush. Og det er helt sikkert også fire føringer som kunne sier ja. Men en kunne nægge føringer sige, jeg var af sommerfestivalen 2016, frydagkvæld i midnat, da dynamit har i fremførselen. Og det er sikkert værre, lykkes nægge som ødelagt, det er svært her, omgå det for det.